Denne videoen her vil jeg vise hvordan du kan bruke disse her kildene som blir lagt inn i biblioteket ditt. Nå har jeg åpnet et nytt dokument og skrevet inn tekst her, og da kan jeg gå inn på referanser igjen og behandle kilder. Nå har jeg jukset litt og lagt til et par andre kilder enn det som jeg viste i en tidligere film. To nye kilder. En der det er en del av en bok, og en bok med flere forfattere. De ligger som sagt i hovedbiblioteket ditt, og for å ta de i bruk i dette dokumentet, så kan jeg kopiere de kildene jeg har bruk for i dette dokumentet. Dette kan du alltid endre på med å gå på behandle kilder hvis du skal ha flere registreringer enn det som du har overført her. Hvis du finner ut at du har skrevet en feil i den ene kilden, så kan du markere den og redigere. Hvis du har skrevet feil etternavn eller tittel og så videre. Nå har jeg lagt over to av de tre fra hovedbiblioteket mitt, og da kan jeg ta det i bruk. Da bare lukker jeg den. Når du har overført de kildene du vil ha bruk for i dette dokumentet, så kan du se her at du har de tilgjengelig i denne her Sett inn sitat-menyen. Da må du finne stedet du skal referere til. La oss si at etter denne setningen her, så har jeg brukt en referanse med omformulering av til mitt eget språk, som jeg har hentet fra for eksempel den første her, som er Carl F. Duns. Setter jeg den inn med rett og slett bare å trykke på den. Da ser du at den ble lagt inn i dokumentet ditt, nøyaktig sånn som det skal være i forhold til APA-stilen. Hvis du har hentet det fra en spesifikk side, som du må ha med når du har direkte sitat, jeg har sagt at dette er et direkte sitat, og det kan du se med at det er innrykk på avsnittet, og det er dobbel linjeavstand. Det er det som brukes når det snakker om lange sitat, over 40 ord. Så dette her er 44 ord, derfor må du ha den utformingen. Under 40 ord så skal det komme løpende i teksten med anførselstegn. Og etter direkte sitat så må jeg ha sidetall som sagt. Men først må jeg sette inn den kilden jeg skal bruke. Da setter jeg inn den andre kilden. Og jeg kan ikke skrive inn i denne her referansen uten å gjøre noen grep. Nå ser dere ikke så veldig mye av det jeg gjør, men nå taster jeg på tastaturet, og det skjer ingenting. Fordi i APA-stilen så må du ha S-sidetall når du har direkte sitat. Det du må gjøre, du må trykke på den menyen når du står inne i en kilde, som vises her. Og der kan jeg redigere dette sitatet. Når jeg trykker på den, så kan det stå hvilken side jeg har hentet det fra. Og la oss si det var side 23. Og trykker OK. Da vil det komme sånn som det skal se ut i APA-stilen. Når du til slutt har lagt inn alle kildene dine, så er det også snakk om å sette inn en bibliografi, altså litteraturliste. Det skal komme sist i dokumentet, men før eventuelle vedlegg. Så da går jeg til siste side her, og så legger jeg til et sideskift for å komme på neste ledige side. Sett inn sideskift. Da kommer jeg til neste ledige side, og da er det rett og slett å bare gå på referanser og bibliografi. Her vil du se forskjellige forhåndsdefinerte stiler, men alle tar utgangspunkt i APA-stilen. Det er bare at det er utformet litt annerledes i forhold til overskrift. Den kan du alltid bytte på. Så da går jeg på referanser, og da vil det bli lagt inn de kildene jeg har registrert i gjeldende liste, altså de som jeg har hatt bruk for. Så hvis du har overført flere kilder i gjeldende liste enn det du faktisk har brukt, så må du gå på behandle kilder og si at denne har ikke jeg brukt. Da sletter jeg den fra dette
dokumentet her, for å så oppdatere litteraturlisten. Men nå har jeg brukt begge to, så da, og det står et sånn hake. Hvis jeg føyer til den siste som jeg ikke har brukt her. Den har jeg enda ikke brukt i dokumentet, derfor er det ikke en hake. Så lukker jeg den. Og så går jeg inn i litteraturlisten min og oppdaterer. Da føyer den til, selv om jeg ikke har brukt den i dokumentet. Derfor må jeg gå inn igjen i behandlekilder og ta vekk den som jeg ikke har brukt. Lukk og oppdater bibliografi. Da er det de to som jeg har brukt som vil være i litteraturlisten. Og som sagt, jeg kan endre overskriften sånn at det står litteraturliste, hvis du vil ha det som overskrift.